hurra for alle dekkene som går i barnehagen på Varv, som går på skolen, rett over vegen på Sauherad barne- og ungdomsskole, og for alle som er her på Sauherad bygdeheim. Vi samles rundt tuntre i år igjen, og nå har dette blitt en tradisjon. Her ser man han hadde ei einaste ku. Her ser man han hadde ei einaste ku. Han bytte bort kura fikk fela igjen. Han bytte bort kura fikk fela igjen. Arrangementet i dag, sang over vegen, som vi kaller det, det blir en slags fest for den hverdagssangen vi håper at folk som bor og vokser opp i denne bygda skal oppleve. Og det å få lov å se levende unger som hopper og spretter og leker rundt om, det gjør jo noe med hele mennesket. Neste hoved fant jeg der, gul som natten stjerner er. Vi liker å synge for de gamle. Hvorfor det da? Fordi at da blir de glade, og da blir vi også glade. Alle fugler små de er, kommer nå tilbake. Det var veldig hyggelig at vi liksom små barn, og til og med barnehagebarna, kunne komme og liksom underholde og ha det hyggelig sammen med de eldste barna.